Hei folkens, hjertelig velkommen til en ny video. Nå så sitter jeg faktisk og tester ut det nye vloggkameraet mitt. Jeg har kjøpt meg nytt vloggkamera, Canon PowerShot G1 X Mark 2. Veldig langt ord. Så jeg sitter egentlig bare og prøver ut det. Det kommer da til å bli et vloggekamera, og ikke et sånn vanlig sånn her kamera. Men jeg vil bare prøve det ut nå med lyd og lys og sånn og sånn. Jeg har ikke stilt på inne innstillinger, det her er liksom de vanlige innstillingene. Så gjerne fortell meg hva dere syns. Denne videoen her er sponset og i samarbeid med Junkyard, og jeg gleder meg til å vise dere klærne. Jeg er alltid sånn at når jeg skal gjøre et samarbeid med Junkyard, så er det sånn så vet jeg spesifikke ting som jeg vil ha. Og når jeg går tom for ideer, så pleier jeg å gå inn på Instagramen deres og sjekke hva modellene deres har på, fordi de har så mye kule klær. Jeg har også som vanlig en rabattkode til dere, men det får du ikke før slutten av videoen, så følg med. Så yes, det er ikke så sykt mange plagg, men jeg tenkte at jeg skulle starte med to ting som jeg ble helt satt ut av. Jeg gikk inn på kategoriene på siden, og så jeg sminke, og jeg bare aah! Men jeg bestilte ikke noe sminke, fordi jeg har egentlig alt for mye, men jeg bestilte meg en ny kost som jeg har sett på veldig lenge, og som jeg har tenkt at denne må jeg skaffe meg, men så er jeg veldig dårlig på å kjøpe liksom sminkerelaterte ting. Fant jeg den kosten her, og den er så sykt fin! Og de hadde også beautyblender, så yeah! Det er to oppi her, men jeg har brukt den ene. Første plagget jeg tenker å vise dere er en short som jeg allerede har vist dere på Instagram, og en short som jeg bruker hele tiden. Jeg fikk den pakka her for sånn 3 dager siden, og jeg har brukt shortsen hver dag. Det er en helt vanlig Adidas shorts, og når jeg så den her så tenkte jeg sånn, hvorfor i helvete har ikke jeg skaffet meg en sånn før? Den er så sinnssykt behagelig, og den sitter så fint. Du kan enten ha den sånn baggy og kul, eller så kan du ha den litt sånn, hello, I'm a whore. Så det passer til meg og alle mine forskjellige personligheter, så ja. Neste ting jeg tenkte å vise dere er en boyfriend-bukse. Jeg prøvde faktisk å finne en som jeg har bestilt før, men den er ikke på lager lenger, så jeg fant en som er ganske lik, og den her er mye lysere og mye mer blå enn hva jeg har pleid å bestille før, men jeg synes at den er veldig fin, og jeg har en sånn, jeg vet ikke, fetish. Men jeg har sansen for sånne boyfriend jeans, da jeg synes det er veldig sexy, og du kan liksom bruke det på, du kan bruke det som kult outfit, og du kan bruke det som en fin bukse på byen. Jeg er i hvert fall veldig glad i den buksa der, jeg synes den er dritfin. For en stund siden så ble jeg helt hekta på det her, åh, nå har jeg glemt hva det heter igjen. Levur, tror jeg det heter. Jeg har i hvert fall fått sykt dilla på det stoffet, og jeg bestilte meg en genser som var i det stoffet, og nå har jeg funnet en bukse som kan matche. Det er fila. Den andre er ikke fila, men den her passer allikevel. Og den er så sykt baggy og stor, og jeg elsker det stoffet her, og den er så kul. Så hvis jeg har på den buksa her, og den genseren, og har kanskje en gold chain, så er det sånn, yeah, yeah, super cool, rapper girl. Jeg har fått litt dilla på sånn stil da, så jeg synes at det er, det er kult. Nest siste ting er et par flip-flops. Grunnen til at jeg har kjøpt meg disse her er fordi at Tonje, som bor her i kollektivet, hun har et par, og jeg har brukt de, og jeg har stjålet de, og jeg har brukt de sinnssykt mye. Så tenkte jeg sånn, kanskje det er på tide at jeg skaffer mine egne, og det har jeg gjort nå. De er sinnssykt behagelige å gå i, og jeg elsker de. Jeg bruker de overalt, jeg bruker de på vei til butikken, jeg kan bruke de på stranda, jeg bruker de inne, jeg bruker de overalt. Nest siste ting er en bukse jeg bare falt helt pladask for. Jeg har sett at det har vært veldig inn med sånne her bukser i Adidas. Men så tenkte jeg, jeg skal prøve å ikke slenge meg så sykt mye på trenden, men det har jeg gjort i det siste plagget jeg kan vise dere, men whatever. Det er en sånn her bukse som man kan åpne på siden, og det er et slags typ dressbuksestoff, og jeg synes de er så jævlig fete, og jeg gleder meg til å prøve å finne et antrekk, eller liksom en topp eller noe som kan passe den her, og bare rock this! Siste klesplagget jeg skal vise dere nå er 2 set. Det selges separat, men de tilhører hverandre da. Og det her var en av de plaggene som jeg så på en av disse Instagram-modellene på Junkyard sin Instagram, og det er altså, det er så kult. Jeg elsker de buksene her sammen med den her. Det fantes i flere farger, men jeg synes at gult er kult! Jeg likte gulfargen, og jeg synes at det passet best med de her raser, ikke sånn der car racing kind of mønster ting. Dere skjønner greia. Jeg liker i hvert fall det settet her utrolig godt, og det er så kult sammen. Jeg har også som vanlig en rabattkode til dere, og det er Nelly15. Det gir dere 15% rabatt hvis dere kjøper klær til over 500 kroner. Koden varer helt til 10. juli, så dere har lang tid på dere til å kjøpe klær. Jeg kommer til å linke alle produkter som jeg har kjøpt under i videoen, sånn at hvis dere har lyst på noen av det, så er det bare å klikke seg inn der. Hvis dere velger å kjøpe noe av det jeg har kjøpt, så gjerne legge ut et bilde på Instagram og tagg meg, så kan jeg gå inn og like bildet ditt hvis dere vil. Nå skal jeg stikke og lage meg noe mat, fordi at det trenger jeg. Jeg er sykt hangover og vil bare ligge og sove, egentlig. Beklager for at dette ikke ble en sånn sinnssykt sånn blablabla-video som jeg pleier å ha når jeg lager Junkyard-videoer. Jeg er like begeistret for klærne nå som det jeg pleier å være, men jeg er veldig hangover, så jeg har ikke så mye energi.
dessverre. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne gi meg tilbakemeldinger på hva dere synes om kvaliteten og lyden og så videre på det kameraet her. Yes, vi snakkes i neste video, dere. I love you!